Hvor er du, svetten? Hvor er du, svetten? Somebody clip the light! Nei, nothing der i hvert fall. Ok, ok, ok. Gi meg snipe. Gi meg den jeg skår! Det er han. Kan dere hjelpe meg? Pink dice. Er dere ute for, i linne? Fader. Jeg skulle ta den for deg, skjønner. Åh, takk da. Det gikk ikke. Jeg klarte å gå inn for det andre. Kom du ut derfra? Jordan, ikke... Jordan, ikke gå ifra meg! Det er nok av han! Lasse, kom hit! Lasse, kom og redd meg! Lasse, kom og redd meg! Jeg gjør det slutt med det! Kom og redd meg! Du er ikke chill i den andre! Amazing! Rolig litt. Gud, det der var artig. Rocket launcher! Woohoo! Åh, du er heldig. Wow! Åh, her skal jeg kose med meg! Gi meg noe... Woohoo! Yay! Yes, jeg går grei det her med det her! Woohoo! Yeah! Jeg har en rocket launcher! I'm rocket launcher! Har du nok våpen? I'm on a shield. Nei, hva du skal stenge oss inne for? Flytte, Jordan! Jordan, jeg flytter! Jordan, nå slem! Flytte! Jeg blir forbannet. Sånn. Ha det vekk. Er det folk her, eller hva som skjer? Ha det! Nei, gå inn! Nei! Gå inn igjen. Jeg fant en ny hopper her. Oh, what does it mean? Horse's dick. Oh. Has cook. Cook. Yeah, has cook. Yeah. Yeah. And then we got some the very original pest you saw. What are they? It's pest a it's a fish who pisses. Oh. So what's how do you say it? Pest you saw.